Philippe Forzon. Skulle jeg tro. Og det kan vel gjerne gå ut over Carmelo Mitic. En situasjon som dukket opp. Rabat der ute og møter. Og det en ball som Rabat skal ha. Men som han ikke får. Ikke noe stort fransk forsvarsarbeid heller. Der Sundby i aksjon først. Og så kommer altså vippen inn. Beredmund snubler nesten, og dette jo... En hårreisende affære av Joel Bass. Underlag, så skyter den fart etter spretten og stikker fra om det nå Farsjå eller hvem det måtte være. Så Jørn! Nå da Jørn! Nå da Jørn! Ja! Han har altså ikke... Lykkes og voldsomt godt bestand i avslutningene på landslaget, Jørn Andersen. Men nå gjør han det. Han ikke offside der han stikker fra Borås. Bart kommer ut. Og den slår bort til ham. Men Jørn Andersen laver et mål som han virkelig fortjener. 10 minutter før slutt. Mellom bena på Bart. Og han endelig glad nå. Han endelig glad nå, Jørn.